President, la meg begynne med å takke Finanskomiteen for et godt samarbeid ved behandlingen av revidert nasjonalbudsjett for 2019. Bakgrunnen for den behandlingen er at norsk økonomi går svært godt. Det skapes nye jobber, og stadig flere kommer i arbeid. Det er også forutsetningen for å kunne skape et bærekraftig velferdssamfunn. Dersom vi som politikere skal videreutvikle det norske velferdssamfunnet, så må vi ha verdier å fordele. De verdiene må skapes, og derfor er det en helt klar sammenheng mellom den norske velferdsmodellen og hvor mye det investeres, og hvor mange som jobber over hele landet. En jobb er ikke bare viktig for å ha inntekt for å kunne forsørge seg og sine. Det er velferd å ha en jobb å gå til. Det å ha kolleger, merke at man bidrar, og at noen ganger blir etterlyst om morgenen fordi man er sent ute, er noe av det fineste vi kan oppleve. Fordi da er man til nytte, og det har noe å si for andre at du møter opp. Og tallenes tale er klar. Den registrerte ledigheten har ikke vært lavere på 10 år. Bare de siste 3 årene har det blitt om lag 95 000 flere sysselsatte. Det betyr at flere får ta del i samfunnet vårt og får være med og bidra, både til sin egen arbeidsplass og til det spleiselaget som Norge er. Det er heller ikke likegyldig hvor i samfunnet disse arbeidsplassene skapes. Det siste året er 3 av 4 jobber skapt i privat sektor. Det gjør at vi har flere arbeidsplasser som bidrar til statsbudsjettet, og dermed er det også rom for å investere i infrastruktur, utdanning, et trygt og godt helsevesen og en verdig eldreomsorg. Men president, dette er jo ikke noe som har kommet av seg selv, og det er heller ingen naturlov at landet vårt fortsetter å utvikle seg i en positiv retning. Vi må hele tiden fornye oss og forandre det som trenger å forandres for å bevare det beste med Norge. Regjeringens politikk har bidratt til omstilling og vekst i norsk økonomi gjennom nødvendige reformer for å rigge landet vårt for en ny tid med nye muligheter og nye utfordringer. Politireform, kommune- og regionsreform, jernbanereform og selskapet Nye Veier for å nevne noe. Dette er saker som kan skape støy, fordi omstilling aldri er enkelt, men omstilling er også historien om Norge. Vi er et land som kontinuerlig har endret oss. Det at vi har en regjering og et flertall i Stortinget som gjennomfører slike reformer, er et av de viktigste bidragene for å sørge for at Norge også i fremtiden vil være et bærekraftig velferdssamfunn. Sosial bærekraft er avhengig av små forskjeller, tillit mellom folk og redusert fattigdom. En offensiv klimapolitikk er nødvendig for å skape økologisk bærekraft, slik at kommende generasjoner skal ha like gode muligheter som oss. Og trygghet, president, er en forutsetning for å være fri. Derfor gjør denne regjeringen flere grep for å sikre omstilling og trygghet. Vi må bruke de gode tidene til å få enda flere i jobb. Derfor har vi iverksatt en inkluderingsdugnad som skal legge til rette for at flere med nedsatt funksjonsevne eller hull i CV-en skal komme over i jobb. I statsbudsjettet for 2019 har vi bevilget 125 millioner kroner for å styrke oppfølgingen av denne viktige dugnaden. Derfor vedtas det i dag å bevilge 50 millioner kroner til satsing på transportløsninger ved Enova, oppå den massive økningen som allerede ble vedtatt i budsjettet, slik at det kan investeres i grønne løsninger. Og derfor har vi sørget for ca. 1650 flere politifolk siden 2013. Hvert eneste politidistrikt har blitt styrket under denne regjeringen, både i form av økte bevilgninger og stillinger. Slik styrkes Norge. Gjennom langsiktig og ansvarlig styring, et inkluderende arbeidsliv der flere får bidra, grønn omstilling og trygghet i hverdagen. Men president, la meg til slutt gjøre en liten visitt til Arbeiderpartiets alternative budsjett, som også skal stemmes over i dag. Da regjeringens forslag til revidert nasjonalbudsjett ble lagt frem, så var Arbeiderpartiet, og ikke hvem som helst i Arbeiderpartiet, men partilederen og finanspolitisk talsperson ute, og kritiserte budsjettet for å være for ekspansivt. På sin egen nettside så skriver Arbeiderpartiet, sitat, «Den økte oljepengebruken kan få renten til å øke, noe som vil slå negativt ut for vanlige familier med boliglån og for bedrifter». Da skulle man jo tro, president, at Arbeiderpartiet også reduserte oljepengebruken og laget et mindre ekspansivt budsjett enn det regjeringen foreslår. Men nei da. Ikke bare bruker de like mye, de har laget et mer ekspansivt budsjett. Nå var ikke jeg, president, enig med Arbeiderpartiet at de kom med kritikken i mai. Men at Arbeiderpartiet ikke i juni ikke er enig med Arbeiderpartiet i mai, er noe overraskende. Det kan jo tyde på at det viktigste har vært å fremme kritikk fremfor alternativ
helhetlig politikk. Det, president, viser også at det som en gang ble omtalt som ørnen i norsk politikk har blitt en værehane. Slik styrer man ikke Norge. Det åpnes opp for replikkordskiftet. Første replikant er Rigmor Aasrud. Aasrud? Ja, president, i en debatt som Høyres finanspolitiske talsperson og jeg hadde i Politisk kvarter rett etter at Granavolden-erklæringen ble lagt fram, så sa representanten Asheim at det å bevilge penger under streken er en smart måte å finansiere nytt regjeringskvartal og en havarert fregatt på. Nå, president, har vi lest innstillingen som kommer fra regjeringen, og omtalen er fra regjeringen. Og det er jo noe som tyder på at Høyre ikke har fått gjennomslag for den smarte måten å finansiere byggingen av et nytt regjeringskvartal og en havarert fregatt på. Var det ikke så smart allikevel? Asheim? Ja, president, jeg tror det er viktig at det også syns hvilke oljepenger man bruker, slik som Arbeiderpartiet som tar 200 millioner ut av ymseposten i sitt reviderte budsjett, altså en økt oljepengebruk. Det vi snakket om den gangen, og dette var jo virkeligheten, og er fortsatt virkeligheten, det er at det selvassurandørprinsippet er jo ikke konsekvent. Hvis for eksempel du får en ulykke på en norsk oljeplattform, så dekkes det inn direkte over kontantstrømmen, ikke over statsbudsjettet. Så det som sto i Granavolden var at man ville utrede hvordan selvassurandørprinsippet fungerte. Så har regjeringen landet, og det er Stortinget enig på, at det er bedre når det kommer til disse eksemplene å bruke det over budsjettet i stedet for å se på denne endringen. Og det har man landet på, og det ser ut til at Arbeiderpartiet er enig i, og da ser det ut til at vi er enige alle sammen, og da er det ikke noen grunn til å irritere seg over det. Aasrud? Ja, president, da skjønner jeg at representanten Asheim ikke har fått gjennomslag i å bruke denne smarte måten å finansiere bygg på. Men da kan det være interessant å høre hvordan representanten Asheim vurderer forslaget som regjeringskollega Fremskrittspartiet har om å bruke 100 milliarder under streken for å redusere bompengeinnbetalingen eller bompengegjelda. Er det smart? Asheim? President, nå var ikke jeg delegat på Fremskrittspartiets landsmøte, og jeg er heller ikke medlem av Fremskrittspartiet. Jeg mener ikke at det er en klok måte å gjøre det på. Rett og slett fordi hvis man bruker argumentet som har blitt brukt, nemlig at man skal ta, fordi oljefondet går bra i et kvartal, ta pengene ut, så er det oppskriften, tror jeg, på sikt, på å bruke for mye oljepenger. Det vet Arbeiderpartiet mye om. De bruker mer oljepenger enn alle andre partier i dette reviderte nasjonalbudsjettet. Og derfor så er det slik at når vi da diskuterer dette nå, så snakker vi om hvordan vi kan redusere bompengebelastningen. Og sannheten, president, er jo at hvis Arbeiderpartiet hadde vunnet valget i 2013 og 2017, så ville bompengebelastningen vært høyere enn den er nå. Derfor har denne regjeringen kontinuerlig gjennom alle budsjetter både slettet bompengegjeld, redusert kostnadene ved veibygging og sørget for at det også kommer bilistene til gode. Og på den måten så reduserer man bompengebelastningen, men å ta pengene ut av oljefondet, det er kritisk til. Neste replikant er Sigbjørn Gjelsvik, deretter Solveig Skaugvoll Foss. Gjelsvik? Ja, president. Representanten Asheim bruker taletid på å kritisere opposisjonen for oljepengebruk, når han selv representerer et flertall som har satt rekord etter rekord i bruk av oljepenger. Og i det reviderte nasjonalbudsjettet som kommer her, så er det ytterligere 7 milliarder, og av det så er det altså 9 milliarder i nye utgifter. President, det her legger jo press på økning i renta. Og det som er prioriteringen som en har gjort, er jo store skattekutt til de som har mest ifra før, mens konsekvensen av politikken, det er for øvrig rekordhøye avgifter, rekordhøye bompenger, men også at det kan bli sendt en regning til småbarnsfamilier og andre med høye lån. Senterpartiet har redusert oljepengebruket sitt alternative budsjett. Hvorfor stiller ikke heller representanten Asheim opp og redusere oljepengebruken for å bidra til barnefamilier, blant annet? Asheim? President, jeg tror det er veldig viktig å ha med seg at handlingsregelen handler om å fase inn oljepenger i norsk økonomi. Men denne regjeringen har strammet inn handlingsregelen fra 4-3% som den var under den rødgrønne regjeringen. Denne regjeringen har hvert eneste år ligget under den streken på 3%, 2,9% med dagens reviderte budsjett. Fjoråret ble faktisk en negativ budsjettimpuls. Så at det føles en stram økonomisk politikk, det er det ikke noe tvil om. Min kritikk var faktisk ikke av Senterpartiet i denne saken. Jeg forstår at dere skal samarbeide, det er litt uklart hva dere skal samarbeide om, men dere skal samarbeide om noe. Det var altså ikke et angrep på Senterpartiet, men på Arbeiderpartiet. Fordi Arbeiderpartiet gikk ut og sa at den oljepengebruken regjeringen hadde ville øke rentene, og så brukte de mer oljepenger. Altså hvis du tror det,
Hvis du tror at det øker renten, så det veldig rart å bruke mer oljepenger, og det skulle vært interessant å høre hva Senterpartiet mener om det alternative budsjettet som Arbeiderpartiet har lagt frem, som også øker ekspansiviteten i budsjettet. Neste replikant Solveig Skaugvoll Foss. Foss. Takk, president. Det godt å høre at representanten Asheim i sitt innlegg legger vekt på omstilling. For det jo ikke som vært opptatt av at økonomien skal følge behovet for omstilling. Lenge det godt å se at flere kommer på banen. Og noe som trengs for å få omstillingen ordentlig i gang er mer kunnskap om hvilke tiltak som trengs. En norsk offentlig utredning jeg veldig glad i, den som handler om klimarisiko. Og i forslag 10 så foreslår vi at klimarisiko skal få en egen stortingsmelding, slik at vi bedre kan få i gang tiltak for å følge opp situasjonen vi er i. Hvorfor står ikke Høyre bak det forslaget? Asheim? Ja, president, jeg tror for å være helt ærlig at noe av det som vi må bort fra at det eneste saliggjørende i verden en ny stortingsmelding. Jeg tror det man trenger handling, og det slik at når man ser på klimautfordringen, så den slik at vi jobber kontinuerlig både med å omstille Norge, jeg nevnte flere av de tiltakene vi også gjør for å sørge for investering i grønn teknologi. Vi kan godt få en evinnelig rekke med stortingsmeldinger om forskjellige utfordringer for Norge. Jeg tror de utfordringene ligger veldig klart for oss, både på klima, altså hvor alvorlig den potensielle krisen kan være, og hva vi må sørge for å gjøre for å hindre noe med det. Og det derfor jeg snakker så mye om omstilling også, fordi noe av det som kjennetegner Norge jo ikke å være rigid og fastspent og låst til stortingsdokumenter, men et land, ikke bare politikere, men et land som omstiller seg, investerer i ny teknologi, sørger for at arbeidsplassene kommer der hvor det mest lønnsomt. Så grunnen til det rett og slett at jeg tror ikke det første vi trenger nå en stortingsmelding. Jeg tror vi trenger handling, og derfor jeg veldig glad for at vi har en regjering som gjør nettopp det.